Hvis du trenger redskapsbod, finnes det flere ferdigløsninger som er både enkle og raske å bygge. Før du begynner å montere, bør du sortere delene og nummerere dem etter monteringsanvisningen. Det kan også være lurt å sortere skruene etter tykkelse og lengde. Her har vi bygget et fundament som har nøyaktig samme mål som det huset vi skal bygge. Fundamentet har vi bygget for å få huset opp fra bakken, slik at vi unngår både fukt og råte. Vi begynner med å legge gulvet. Først legger vi de to delene på plass, med en planke mellom, og slår de sammen sånn at alt sitter sammen. De første to veggene du setter opp, danner et hjørne, og hjørnelektene de skal være flukt på innsiden. Det er viktig at du først forborer, så ikke treverket splitter opp. Monter resten av veggene på samme måte, og når alle veggene er oppe, så skal du ha en døråpning på 149 cm. Skru på plass lekten i toppen av døråpningen, med to skruer på hver side. Da kan du skru på plass lektene på både fremveggen og bakveggen, før du monterer begge gavlene oppå det igjen. Dragerne kommer i to deler. De skal skru sammen. Det er også lurt å lime, for da holder det mye bedre. Husk også å forbore. Øverst til gavlen så er det skåret to hakk, der du kan legge drageren din. Den skal også skrus fast med to skruer på skrått, gjennom lekten og inn i drageren. Taket er stort sett ferdigmontert og består av seks deler. Legg taket på plass. Skyv det helt ut, sånn at det er i flukt med dragerne, før du skrur det fast. I toppen gjennom dragerne, og nederst. På fremsiden av boden har du nå en synlig fjær på den ytterste planken i taket. Den kan du fjerne med en håndsag, men jeg bruker en sirkelsag som er perfekt når du skal lage lange, rette kutt. På innsiden av veggen skal det ligge lister langs hele i underkant av taket. På hvert hjørne setter man en liten kloss som skal være festet for vindskiene. Da er det på tide å sette på plass døra. Vi begynner med dørkarmen og den øverste delen først. Det er lurt å skru den fast med én skrue, og så sette inn sidene. Og så, etter at du har festet alle med én skrue, så fester du dørkarmene på siden med tre eller fire skruer, og det samme i topp. Dørhengselet fester vi 7 cm fra topp og bunn av døren, og en helt i midten. Vi skrur de fast med to skruer i hver, før man borer et hull og setter i en bolt. Det skal være 1-2 mm mellom dør og karm, og 4 mm mellom begge dørene. På den andre siden av hengselen må du gjøre det samme og sette inn en bolt. Jeg monterer den største delen av låsehengselen, før jeg markerer rundt den lille delen og skrur den fast. Topp- og bunnlåsen fester du først i døra, så skyver du slåen helt opp og markerer hvor du skal bore i dørkarmen. Så fester man den nederste delen av dørkarmen. På fremre og bakre hjørnelist skal man kappe bort et lite hjørne. Da markerer jeg 48 mm.
Ganger 20. Vindskinnet på sidene fester du sånn. Sånn. Når vindskinnet på plass, så redskapsboden ferdig bygget. Da gjenstår det bare å legge takpapp eller shingle, beise eller male.